Ja, hei sånn og velkommen til første timen av Bergen Offentlige Bibliotek sin månedlige livestream. I dag, direkte fra Bergen Offentlige Bibliotek. Dette er første gangen vi i spilltime faktisk møtes på samme sted, og det er jo fordi vi nå har løftet restriksjonene som er rundt kultursteder og så videre, noe som igjen gir oss muligheten til å bruke studioet her på Bergen Offentlige Bibliotek. Hvis jeg og Helene høres litt mer krisp, litt mer fresh ut i dag enn vanligvis, er det fordi vi faktisk nå har tilgang til skikkelig studieutstyr i stedet for da det hjemmeutstyret vi har brukt ellers nå det siste året. Som en liten ved siden av reklame, studioet på HV-biblioteket er noe som går an å bruke publikum. Er det åpent igjen, Grim? Ikke helt ennå, men det er verdt å komme ned om å spørre i hvert fall sånn at vi ser at interessen er der. Og etter hvert vil nok dette her være mulig å kunne bruke som produksjonslokale både for digital lyd og video. Det er i hvert fall der vi er akkurat i dag. Men det er uansett ved siden av det vi skal se på i dag. I dag ser dere spillet på skjermen. I dag er det Tesla-grad vi skal spille, og det er jo så klart førsteutgivelsen til bergensbaserte Rain Games. Dette tar da sted i et spillunivers som de bruker i flere senere utgivelser som de har. Disse er da World of the West, som vi også har i biblioteket, og Mesmer, som vi også har på gaming-PC-ene i biblioteket. Tesla-grad og World to the West kan lånes på konsol. Vi har det både på PlayStation 4, og Tesla-grad vet jeg at vi har på Nintendo Switch. Men som sagt, Mesmer er kun på de bibliotekene med gaming-PC, fordi vi kun har fått en PC-utgave der så langt, enn så lenge. Vi får se hva som skjer etter hvert. Disse spillene er uansett kjøpt inn til biblioteket via NFI, Norsk Filminstitutt, for de forvalter jo spillinnkjøpsordningen og støtteordninger til spillutviklere, der da bibliotekene får utgaver av spill som vi da senere kan låne ut til dere. Og så klart bruke her på Livestream selv. Uansett, dette her er Tesla-grad, og det er satt i en steampunk-verden. Og spesifikt Tesla-grad er da veldig fokusert rundt litt sånn østeuropeisk estetikk. De sier på nettsiden sine at de også har en del sånne nordiske assosiasjoner i det. Nå har jeg kun spilt noen få timer, så jeg har ikke fått veldig suttet meg inn i den, men akkurat det østeuropeiske kjenner jeg godt igjen. Selve fiksjonsuniverset er steampunk, og de bruker det som sagt til Mesmer World to the West også. Om vi ser noen oversmeltning mellom de spillene, vet jeg ikke, men jeg tenker egentlig vi ser på det etter hvert som vi prøver. Men jeg er jo ikke her alene i dag. Med meg i dag har jeg Grim på kontrollene. Han er stum i dag. Fordi vi har nå litt trøbbel med mikrofonene, det er mye ledninger frem og tilbake. Men allikevel skal han nå styre det som skjer på skjermen. Hvis det skjer rare ting, så skylder du på Grim. Skjer det kule ting på skjermen, så berømmer du meg, for da, sånn fungerer det her. Jeg har også med meg Helene. Hallo, Helene. Hallo. Du har din egen mikrofon, så du kan jo snakke sånn at jeg ikke sitter her og mater folk ihjel. Ja, jeg skal prøve å veie litt andre veien, sånn at det ikke bare blir deg. Jeg hører jo rykter, så stereotypen er at bergensere liker å snakke mye, og jeg forstår ikke den helt tatt. Jeg liker å snakke mye, jeg liker ikke at andre snakker mye, det er noe helt annet. Og da, hvis dere hørte Grim i bakgrunnen der, så er det veldig hyggelig, men mikrofonen er jo også litt sånn her. De tar ikke opp så mye lyd rundt omkring, så hvis Grim ikke er med i dag på stemmen, så får vi håpe han kommer sterkere tilbake neste gang. Vi skal prøve å videreformidle hvis vi stiller han spørsmål, sånn at dere vet hva han svarer. Ja, det skal vi ta og gjøre. Hva var det du sa da, Grim? Takk skal dere ha for Rain. Vi gleder oss glad til å spille dette spillet. Dette var jo mye hype om når det kom, husker jeg, i min vennekrets. Og jeg har jo kjøpt og spilt dette, og det er jo et kult spill, men jeg kom aldri skikkelig i gang med det. Kanskje var jeg bare feil sted i livet. Kanskje likte jeg ikke spillet. Vi vet ikke. Det må vi nesten gjenoppleve i dag og finne ut av. Men før vi kommer så langt, tar vi den vanlige tenkeren som vi tar før vi begynner å spille, der vi tar og gauger vår forventning på dette. Vi kan jo begynne med deg, Helene. Hva forventninger har du med dette? Har du spilt dette før? Jeg har ikke spilt Tesla-grad. Det har jeg ikke. Nei? Men jeg husker jo også når det kom ut. Ja. Og all hypen rundt og sånt. Men jeg vet ikke helt hva jeg skal forvente, egentlig. Jeg har ikke så veldig mye tanker, enn at jeg gleder meg. Ja, det er bra å høre. Ja, for dette er jo et puzzle-plattformer, løst sjanger-basert. Og så er det da skills man har er fokusert rundt elektrisitet,
og magnetisme. Så det er jo mye sånne gravitasjonsbaserte effekter man vil ta i bruk for å kunne gjøre disse puzzlene. Det er også mye bruk, eller mye bevegelse tilbake rundt omkring i dette tårnet, så å kalle det Metroidvania er vel kanskje ikke helt feil, selv om det ikke nødvendigvis av det jeg opplevde var så kampfokusert som de spillene gjerne er. Hvis du tenker på så klart Castlevania-serien, eller hvis du tenker mer på nyere ting som Bloodstain, det er det vel det heter, og sånne ting. Det er nok ikke så action eller kampfokusert som det, men det er igjen at man gjenbruker områder, man skal løse opp tools som gir deg tilgang til nye ting, og kunne bruke områder på nye måter, det er jo gjerne elementer som går igjen i den type sjanger. Så vi får se hvor godt dette spillet faktisk passer på det. Men har du noen kjappe ord som kan videreføre? Nei, ok, Grim ser ut som han er klar til å spille. Så jeg tenker, vær så god Grim, sett i gang. Så langt vet vi ingenting om fortellingen. Det går veldig mange dager og år, ja. Tipper jeg, etter den klokken. Det var noen som dumpet et barn i et hus, og så har mye tid gått. Det har blitt en rønne, ser jeg. Ja. Og det regner, vi er jo i Bergen. Er dette kanskje det lille barnet som var en baby i begynnelsen? Jeg vil tippe. Åh, så dere den brannhydranten. Det ser jo helt bergensk ut. Jeg synes det ser veldig charmerende ut så langt, altså. Ja, jeg må bare først til å merke til det var regneffektene, ja. Som er jo veldig passende siden det er Rain Games. Ja da, altså, de er bergensbaserte som jeg ja. Liker å Nei, si. Nei, jeg likte det. Veldig kul. Kul regneffekt, synes jeg. Ja, og akkurat altså, med hvordan blokkene ser ut og alt mulig sånt, da forstår jeg plutselig den nordiske tilknyttet. For jeg tenker liksom altså, hva som helst blokker som kan være her i Bergen, de ser typisk sånn ut. Ja. Her har vi allerede en. Oh, nei! Grim. Nå trenger vi en death counter. Eller det blir tatt counter. Det ser ikke ut som om han akkurat dør. Nei, altså. Hva aldersgrense er det på dette spillet? Vet du det? Kan du finne ut av det, Helena? Jeg tror det er 7 år. Ja. Ja, det er 7 år. Så det er nok at han kom i fengsel. Han ble nok ikke drept. Tenker. Eller husarrest. Eventuelt. Ja, han er jo bare et lite barn. Hvor gammel tror dere han er? 7 år. 7? Ja. Kanskje litt eldre. Det er nok sikkert litt eldre. Kanskje 10, ja. Jeg føler at det er vanskelig for meg å kunne dømme, så jeg føler at det var et spørsmål som jeg egentlig ikke sitter med svar på selv. Jeg ser i chatten at Jeanette er med oss og har death counteren gående. Ja, det er bra. Det er godt at hun har kontroll. Men absolutt regneffektene, vanneffektene på taket er veldig fint. Vanligvis i sånne tilsvarende situasjoner i spill, så er det liksom nok med at det regner fra himmelen, og at det kanskje er noe splash og sånt. Men her er det jo sånn, ikke bare splasher det på overflaten, det er liksom du flyter over kanten og alt mulig sånt, så det får en mye bedre effekt enn hva jeg har vant til. Ja, det er brukt tid på det. Ja, det er ikke en giveaway-detalje. Det er en veldig gjennomtenkt ting. Virker det for meg, da? Ja, det ser veldig kult. Det er sånne ting jeg ofte legger veldig fort merke til, hvis det er sånn. Men hva har vi opplevd å spille så langt? Så langt beveger vi oss. Det er litt sånn enkel plattforming. Nå lærer de oss til hvordan vi bruker kontrollene. Ja. Det er også klart det ene stressmomentet med han av vakten som kommer etter deg. Oi, det har han. Så det er likevel, altså, det er ikke, du går ikke bare rundt og koser deg. Her er det en flukt som er på gang. En veldig lite historie. Ja. Er det en stavkirke? Det er en stavkirke. Nå er vi plutselig på den nordiske inspirasjonen igjen. Det er ikke så mye stavkirker i Østeuropa, vet jeg det. Ja, det er bra at Grim kanskje ikke har mikrofonen akkurat nå. Han anbefalt sabotering av norsk kulturarv. Det er jeg ikke enig med Grim. Gå heller etter de nye tabingene. Nei! Da fikk du din straff som fortjent. Ja, det var en kom ut fra stavkirken, så han var rask. Det virker som du kan hoppe veldig høyt uten å skade dette spillet. Det er jo alltid gøy da. Det virker jo ikke som om du tar noe skade.
Nei, det er jo sant. Enten så lever du, eller så blir du tatt. Jeg blir jo tatt, ja. Her var det strøm. Rett inn i slottet. Nå kan jeg jo fortelle på hva jeg har lest på Rain Games sine sider, om at dette spillet tar sted i Teslagrad, som er et tårn i kongedømme Elektropia. Og det er da et tårn som er styrt av noen elektrisitet og magnetisme, trollmenn eller noe sånt. Så nå er det nok mulig at det er det tårnet Teslagrad som spiller navnet etter at du nå har kommet inn i. At det er vel kanskje de trollmennene eller vismennene eller hvem du kaller det sine plansjer. Er det hvordan måten de viser tutorial? Ja, for det er jo et veldig viktig element når det kommer til god game design, det at enten skal det være selvforklart ved at du viser ting, ellers så skal du gi enkle versjoner av en problemstilling først, som man kan prøve seg på, og så vil du da rampe opp vanskelighetsgraden etter hvert. Men du skal liksom ikke forvente at folk nødvendigvis blir tatt livet av 17 ganger for å finne ut av mekanismer. Du skal vise dem og gi dem muligheten til å teste det på en enkel måte. Og det ser ut som om Rain Games har gjort her, eller som om de viser de her magnetisme-greiene, og hva du må passe på. Og så var det også med den lille åmen som du kunne hoppe på, så du viser at det går an å tråkke på vinder og så videre. Oi, hva er vi oppe på nå? 4? 5? Skjønner jeg dette? Tror vi er oppe i 5 nå. Oi. Oi. Okay, er det det at du hoppet? Som gjorde at du aktiverte den sveringen, kanskje? Jeg tror klue at de små robotene, når de kommer borti, så gir de en sånn elektrisk eller magnetisk charge avhengig av om de er rød eller blå. Så hvis de kommer borti deg, så blir plutselig du magnetisk og blir sendt oppover. Jeg tror det var det som skjedde. Ja. Så langt er det også veldig, veldig varierte omgivelser. Det er liksom ikke mye gjenbruk av bakgrunner eller sånt. Det er liksom alt sammen originalt. Og det er jo veldig, altså det viser jo at de har brukt mye tid på å utvikle omgivelsene. Oi, der fikk du en handske. Hva er det? Infinity Gauntlet? Ja, for sikkert at du ikke får Marvel på noe. Kan du bokse med den? Oi! Skjedde det? Altså, jeg så jo hva som skjedde, men... Ok. Så hver gang du slår noe med han, så ser det ut som du enten gir han rød eller blå. Og så skal det brukes på en eller annen måte. Men det var jo igjen et eksempel på det jeg snakket om, at godt design, du gir deg en enkel måte å bruke et redskap eller å løse en gåte på, og så kan du heller gjøre det mer komplisert etter folk har vært til en katt eller en fugl. Åh, så gruselig. Ja, for det var blå oppe, da må du ha rød. Da må du slå han til han blir rød, og når det er rød oppe, så... Ok. Jeg har kanskje med dette med... Ja, det er nok dette med magneter og sånt. Har ikke Breath of the Wild, Zelda Breath of the Wild, har ikke de en sånn magnetgreie? Jo. Nå har ikke jeg kommet så langt i det, men jeg synes jeg husker det var et eller annet greie der. Ja, det er ikke samme... Det er ikke samme mekanikken? Nei, det er det ikke. Der er det veldig mye mer at du drar og dytter. Ok. Egentlig. I hvert fall det jeg kan huske. Ja, for her ser det ut som at du heller snur polariteten, og så blir du enten tiltrukket eller dratt mot. Ja. Er tiltrukket eller frastøtt ja. Fra da, den spenningen du gir tingene du slår på. Oh. Nå skjer det ting. Oi. Oi. Oh, ja, for du dulter bort i han, og da blir du ladet i en kort tid med den røde. Og siden han gikk på en rød plattform, så blir du dyttet fra den røde plattformen. Så det er det som skjedde der. Og nå får du litt blå, så da blir du dratt ned mot blå ting. Ja. Nei, mot røde ting. Jeg tror det er sånn det funker. Eventuelt du kan dra dem med deg, ser du ut som noe. Ja, så kult.
Dette kan jeg ikke huske. Jeg spilte jo dette når det kom i 2013. Som sagt, så kom jeg... Det er bossfights, kan jeg allerede avsløre nå. Ja. Og jeg tror jeg kom litt forbi den første bossen. Okay. Men så kom jeg ikke så mye særlig lenger. Altså. Ikke fordi jeg hang meg fast heller, men livet beveger seg som ofte, så det var sikkert noe annet som skjedde akkurat da. Nå lurer jeg Grim på om man kan klatre på de der blomstene der oppe. Jeg er ikke sikker. Du klatret jo på noen planter i sted, så... Kanskje? Men det jeg lurer på, så nå har vi fått en annen type magnetismehandske. Det jeg lurer på er jo hvor mange... Det jeg lurer på er jo hvor mange redskaper man får etter hvert. For sånn som det ofte er jo Metroidvania Games, er jo at man bruker mye de samme områdene, men det er mye som er utilgjengelig før du får den rette, det rette redskapet. Sånn som altså, det typiske er med Metroid og sånne ting. Når du endelig får den her moff-bomben, så du kan rulle rundt i en ring og alt mulig sånt, så får du plutselig tilgang til mange sånne små passasjer man ikke hadde før. Yeah. Så sånn kan det gjerne også være i dette spillet. Forløpig ser det jo veldig linært ut, altså du bare kommer rett sted, og det er ikke flere måter å løse disse oppgavene på. Men for eksempel den elektriske veggen til venstre der, det kan jo hende at du får noe senere som lar deg forsere den. Og løper du igjen sånn som Grimm gjør det, så skjer jo det der. Senere. Som sagt, dette er venstre som du ser. Her ser det ut som den korridoren skal videre. Men hvis Grimm går inn der nå, så vil nok akkurat det der skje. Ikke lett å få det travelt i dag. Hvorfor nå skal jeg gjøre i dag, det skal jeg være. Ja, for det er magneter der som trekker deg til, og ja, ok. Så du må unngå det, hva klur er. Så hvis du plutselig får en charge, så blir du enten trukket til, eller dyttet fra deg. Jeg er jo ikke veldig plattformspiller. Det er gjerne derfor jeg aldri tok meg tid til å teste Tesla-grad. Jeg har jo spilt en del plattformspill over årene. Men det er jo ikke favorittsjangeren min. Nei. Selv om det er... Oi. Det var noe litt slemt av deg. Men følger du da? Nei. Altså, det er jo noe gøy. Jeg har jo spilt gjennom en haug med plattformspill også i moderne tid. Super Meat Boy er vel det jeg husker mest nylig. Og så har jeg så klart forsøkt litt på I Wanna Be The Boshi og alle de spillene der, hvis dere er kjent med de. De har jeg nå aldri fullført, for det er begrenset hvor glad jeg er i spill som forventer at spilleren er veldig glad i tortur. Men altså, det er absolutt et marked for den type spill. Nå tror ikke jeg at Tesla-grad faller i den, Jeg tror det er mer tilgjengelig enn de spillene her. Men det ligger altså likevel, det er puzzle-plattformer det også. At her er det mye mer velforklart, men sånn som i I Wanna Be The Boshi og så videre, så er ikke plattformingen så velforklart. Der er hele poenget at du skal forsøke å dø mange ganger for å finne løsningen. Ja. Heller enn her, der du gjerne kan klare det med noen få forsøk. Ja. Så dette her føler jeg er en snillere, en mer tilgjengelig versjon av det spillet. Ja. Jeg tror kanskje du skapte den plattformen med deg videre. At du må slå i veggen der for å komme deg, bli sendt bort. Ja. Ja, hva skal du gjøre? Du skal fly med deg. Også hvis du slår på den igjen. Ja! Nei, du lurer du her. Now you're thinking with magnet. Dette er jo kjempekule puzzles da. Altså, det er jo rimelig utypisk også. Altså, vanligvis blir jo ikke... denne mekanikken, eller mekanikken har brukt sånn slett her i det hele tatt. Nei, jeg må si at jeg synes det er veldig det at du kan slå to ganger og sånt, at du bruker samme handsken, at du ikke må ha en ny en for å kunne ta de røde og en for ja, å ta du har en tool som gjør begge ting, ja. Så da blir det altså, dette her er som grunnleggende naturfag som dere kanskje lærte på ungdomsskolen barn, alle barn i de tusen hjemme der ute, det er så klart at magneter, de har en plusspol og en minuspol. Og de tiltrekker hverandre. Nå begynte dette plutselig å høres ut som en sånn samlivsguide, men det er ikke det som poenget mitt. Poenget mitt er så klart at like sider tar fra hverandre, mens motsatt sider tiltrekker hverandre. Og det er jo det samme prinsippet som dette spillet bruker med hele den magnetisme-greien der. Og det er noe som Jens har sagt, jeg har i hvert fall ikke sett at det blir brukt veldig mye i spillsammenheng ellers. Oi, grem da.
Hvor langt har vi kommet, Jeanette? Jeg tror det var 11. nå. Ja, så langt, altså, jeg sier at I Wanna Be The Boss og så videre, at de er mye mer brutale og mindre accessible når det kommer til plattforming. Men nå skal jo det sies at dette spillet så langt har rekorden på deaths. Med en ganske vid margin. Jeg tror 5 var rekorden tidligere. Og jeg husker, ja. Jeg tror det var vår felles... Det var vår felles... det der... Don't starve, tenker du? Jeg tenkte just survive. Litt samme greia. Ja. Men vi har jo ikke gjort så veldig mange plattformspill, vel? Nei, det er sant. Har vi noe særlig plattformspill? Det er den, den remasteret... Another World, var det den? Ja, det er jo en puzzle-plattformer også. Ja. Men med, slutt, med en del, med action-fokus. Men det kan jo gjerne bli action-fokus i dette spillet. Ja. Selv om det ikke kommer. Men det er vel det eneste vi har strømmet i første time. Ja, som vi har strømmet. Altså. Ja, jeg har ikke full oversikt i hodet. Det er godt her, du har rett. Tenker jeg i forhold til Death Counteren har ikke blitt brukt så ofte. Nei, det er gjerne sant. Puzzle games. I hvert fall i min egen erfaring så er det puzzle gamesene som tar... Det er jo spill der generelt sett og dø er ikke nødvendigvis en konsekvens av hva man gjør. Det er liksom bare at man prøver på det igjen. Ja. Synes du at spill heller burde hatt at man dør som gjør feil? Eller synes du det er helt greit at det bare er ok når du bare blir dumpet ned, så må du begynne på nytt igjen? Har du en preferanse? Føler du at liksom det å dø i et spill gir spillet, har det en ekstra verdi? Altså, jeg er jo en veldig... Og igjen så sier det gjerne litt om hvorfor jeg ikke er så veldig på plattformerspill, så er jo jeg veldig story-driven. Ja. På spillene jeg spiller. Jeg kan godta mye game mechanics som ikke er så kjempebra hvis det er en god historie da. Ja. Det er jo noe vi hadde snakket om før, vet ikke om en podcast eller ja, på en anstrømming. Ja. Men så for meg gjør det ikke noe at det er sånn du får ikke en game over type. Oi. Jeg bryr meg ikke så mye om det. Så stort og skommet ut. Ja, spesielt med det. Den illen der. Er det en boss? Et eller annet skrotmonster. Er det første bossen? Ja, jeg tror jeg har kommet forbi han her, hvis det er en boss. Jeg kan ikke huske det. Og jeg tror jeg har sett noen klipper dette her. For du skulle gjøre et eller annet sånn at boksene kommer opp til han. Ja, for jeg ser at de der strålene kommer fra munnen. Ja, sånn ja. Jeg har sett dette her på klippene. Mater han bare, det er jo snilt da. Spørsmålet er om det er god mat for han. Ja, kanskje de er fullt av kolesterol og... ja. Salt og så videre. Oi! Ja. Å nei! Oi! Ja, det er veldig utilgivelig dette spillet. Altså på den måten, det er, du har ikke noe health bar eller noe som helst. Nei, og det er one hit. Men du øker jo også terskelen, eller ja. Det tvinger deg til å spille perfekt. Ja. Men det gjør jo så klart også at designerne som har laget dette spillet, må jo ha det i hodet når de lager ting. Og, et treff så må du begynne på nytt igjen, derfor kanskje du gjør det for vanskelig. Nei. For spill med sånn høy terskel, altså enten kan det bli sånn som You Wanna Be The Boss i. I Wanna Be The Boss i der det er laget for et segment med spillere som skal ha det utrolig vanskelig, og som et veldig lite segment. Ja. Men vil du at altså, mer casual spillere skal også få glede ut av spillere, så må du også ha vanskelighetsgrad, sånn at okay, du kan gjøre det uten å bli truffet, men... Nei, selv om du er da ikke en god game, eller du gjør 90 timer på akkurat. Men det er jo en av grunnene til at jeg kommer aldri til å spille sånn som Super Meat Boy. fordi at jeg ser ikke på meg selv som en god gamer på den måten. Altså, jeg er ikke sånn... Jeg elsker jo spill, men... Det er ikke det du ser etter i spill. Nei, jeg er egentlig ikke ute etter en utfordring i spillene mine sånn. Du vil ha en gøy opplevelse å kunne gjøre noe gøy, kanskje? Ja. Igjen dette her med story vi har snakket om før. Jeg spiller jo uten å unnskylde meg, så spiller jeg gjerne på easy. Ja. Fordi at jeg bryr meg om historien. Ja, sier jeg og håndler. Ja, men jeg vet at noen synes at det er tull, men jeg bryr meg ikke om vanskelighetsgraden. Nei, uansett, det er du som spiller, så det har ingenting å si. Så det... Nei, jeg har motsatt problemer, at jeg gjerne begynner å spille på hard, og så spiller jeg ikke ferdig, for det er for vanskelig. Så det er jo altså, det er akkurat som jeg nødvendigvis står for mer ut av spillet enn du gjør. Du gjør sikkert det mye bedre mot meg, men du er en sånn, en eller annen innebygget idiotisk stolthet i meg selv. Så tenker jeg, jeg har jo spilt nok spill til at jeg klarer å spille dette på en høy vanskelighetsgrad. Jeg vet jo hva det går i, og så blir jeg jo knust. Ja. Hvordan går dette her, Grim?
Veldig lite marginer. Ja, Grim sier at han tror det er lite marginer, at han føler at han lever risiko. Ja, det er inntrykk jeg får når jeg ser på dette her. Hva er det du prøver, Grim? Prøver du å stekke det? Nei, det er nok litt høyt opp der, tenker jeg. Men kanskje med litt kreativ stekking så klarer du å komme ut. Du ser jo at det er jo en sånn fysikk med de her kassene, og av og til du dytter de på hverandre. Kanskje ikke ville gjen i over. Men ville de hjulpe deg for å komme deg opp der? Kanskje du kom til Gud? Det ser jo ut som det er noe gitter der oppe. Helt, tenker jeg. Ja, for det er egentlig det som er hovedproblemet når du får nok inni, og han begynner å bli en ildsprutende drage. Ja. En ildsprutende robot. Nå, ja. Men ja, du sier jo at du er glad i spill med en god historie, og det kan også veie opp for ikke nødvendigvis så bra gameplay. Mm. Hva vet du av historien i dette spillet så langt? Har du fått med deg noe særlig? Hva Nei, jeg er veldig forvirret når det gjelder den biten der. Ja, det er jeg enig med. For spillet har så klart ikke, har ikke forklart oss noe særlig så langt. Nei. For det jeg har fortolket så langt, er jo at som liten så flyttet vi inn i et hus med mammaen vår, og så stakk vi over huset fordi det kom en slem mann etter oss. Ja. Og så har vi kommet inn i dette her tårnet, der de driver på med elektrisitet og magnetisme. Vi fant en handske. Og så gjør vi pøssel. Så det er særlig fortelling, føler jeg, så har vi fått den. Så langt er det liksom bare en gutt som flykter fra en ramann, som driver på med magnetisme-greier. Men samtidig virker det også som, nå er det jo Grim som spiller, så jeg får jo kun sett selv, jeg får ikke sagt min egen opplevelse. Men sånn virker det som gameplay uansett holder spillopplevelsen stødig nok til at selv uten fortelling, så er dette motiverende å få med. Ja, ja. Du trenger liksom ikke fortelle, oi, hva skjedde med hovedpersonen nå? Hva er den cliffhangeren å finne ut av det, og så videre. Nei, jeg føler meg engasjert, selv om jeg ikke vet hva som skjer i den verdenen. Altså da, ja. Oi! Ja, det er God Gamer Grim som har klart å komme seg opp på kanten. Jeg tror ikke de hjelper han mot å ta bossen, men her kan du stå til tiden går ut hvis du vil. Hadde du klart å komme opp dit når han driver på med ildsprutting? Er det det du tenker på? Ja. For det er jo det jeg tenker måtte jo ha vært en måte å komme seg vekk. Må være trygg. Nei, for som Grim sier, når den ildsprutningen begynner så virker det som det lures til å gå helt mot høyre, men der er det jo rett ved siden av den ovnen. Og da er det liksom å få plass mellom ovnen og flammen, det er ikke lett å se ut sånn. Ikke med det der båndet som går under beina hans. Og så er det så galt Grim som spiller, så det er jo... Åh, ja, men ja, der har du det, altså. Kanskje venstresiden som... ja, kanskje. I hvert fall akkurat der så virket noe det som du tenker. Gjorde det der i sted? Okay. Ja, for nå ser du ene øynene som slår tak. Ja. Yeah. Det har ikke jeg lagt merke til tidligere. En del sånne detaljer som man kanskje ikke merker første gang man spiller. Nei, det er sant nok. Men eller om det er 8 år siden sist, sånn som jeg vet. Ja. Men det med å si, når vi gikk gjennom byen og sånt, og så, jeg synes, det virker som det er sånne små detaljer rundt omkring i bakgrunnen. Ja. Sånn som Grim fant noen... ravn eller kjære eller noe sånt, ja. Og litt sånne små ting som kanskje ikke har så veldig mye betydning, men det er veldig mye flotte detaljer, synes jeg. Ja, absolutt. Og så er det jo som sagt at som jeg nevnte i sted, at bakgrunnen blir ikke gjenbrukt. Nei. Det virker som alt sammen unikt, i hovedsak. Ja. Og da er det jo som at hele spillverden, i alle fall bakgrunnen, er tegnet. Veldig, altså, hvordan skal jeg formulere det? Hele verden er i hvert fall laget liksom som en stor verden, heller enn at masse små biter er gjenbrukt om og om igjen, sånn som det gjerne er med de fleste spill som gjerne vil spare på produksjonskostene. Yeah. Oi, det var 3-3. Er det 3 som er det hemmelige tallet også i dette spillet? Ja, det ser sånn ut. Oh. Hvordan føles det, Grim? Det er bra, Grim. Hvordan synes du, Grim, var det hektisk? Hektisk. Hektisk, det ordet han bruker også. Har du tenkt deg selv... Ikke si at du ikke kommer deg ut nå. Ja. Alt det, og så... det var planlagt for den dramatiske effekten. Oi, der var et fuglebur.
Ja, for det en tegning. Det en mann som zapper seg gjennom en sånn fengsel. Det vel kanskje et hint til det neste trikset du får. Ja. Men hvordan... Nå løper jeg. Det er jo rart beist. Denne. Ah, der får du noen nye sko. Jeg vet ikke om du har lyst til å gå inn til de beistene. Men du vet jo ikke hva som skjer før du prøver. Se, altså det går helt fint. Bortsett fra der. Han var litt mer løs. Men ja, du kom jo, altså, dette spillet ser ut som det har et bra checkpoint-system. Nå kommer du tilbake til der du plukket opp skoene som var rett før dette her. Så, og selv om du dør veldig raskt, så ser det ut som det også, altså, og du har ikke store konsekvenser. Nei, det har det ikke. Du blir ikke langt tilbake, du må ikke gjøre mye på nytt igjen. Nei, du må ikke egentlig laste inn på nytt, det som er den klassiske... Takk, takk for publikum. Det er virkelig en støtte som Grim trenger når han spiller som han gjør. Ofte. Oi, det var et kult bilde over deg. Kan du... Tror vi er på vei opp dit. Tror vi er på vei rett til derfor. Oi, her er det mer slemme monster. Men ja, hva tenker du med spill altså, som ikke nødvendigvis har så mye checkpoints, der du... Gjerne må ta en del på nytt igjen hvis du, går, hvis du ikke klarer en utfordring. Hva synes du om sånne spill? Liker du sånne spill, eller synes du det er unødvendig? Er du glad i checkpoints? Jeg liker checkpointsene mine. Generelt sett, liker du å måtte gjøre ting på nytt igjen? Føler du, altså, la oss tenke for eksempel sånn som, altså en ting er jo Dark Souls der, ok, du må ta en boss mange ganger. Fordi, eller du dør på en boss mange ganger fordi du lærer den. Og Iboden blir det bossy, der du må gjøre samme område flere ganger fordi du lærer det. Men tenk deg for eksempel Skyrim. Hvis du har spilt en time, gått gjennom et par crypts kanskje, og så krasher spillet du har ikke save. Frustrerer det, eller tenker at ja, jeg må jo bare lære mer uansett. Det er akkurat som å dø i I Wanna Be The Boshi, det er ikke noe problem. Jeg blir nok ganske så irritert. Jeg ville nok ikke ha tenkt på det som en læringsopplevelse. Nei, det er jeg helt enig med, for det er vel gjerne det som er forskjell. Ja, og så tenker jeg, og der er det jo dette her med kanskje forskjellen når du spiller et plattformspill sånn som dette her, hvor du skal løse oppgaver, og du må liksom lære deg hvordan du skal gjøre og bli flinkere på oppgavene og sånt, men nei, jeg kan bli ganske frustrert av å miste fremgangen min. Jeg er helt enig. Så klart, det kommer helt om hvilken type spill man har, men altså, som jeg også plantet inn i det spørsmålet, det er veldig, veldig lite ledende spørsmålet som jeg stilte deg, så er det jo det at altså, når det kommer til plattformspill, I Wanna Be The Boshi og sånn som dette her, så er det jo igjen det at den selve læringsprosessen som man går gjennom ved prøv og feil, er jo noe som lærer deg spiller å kunne klare dette. Men i spill sånn som Skyrim, der... Oi, hva skjer der oppe? Det er noen som slåss med en helikopp. Eller noe. Og det er et batteri eller noe på toppen av hodet. Men i spill sånn som Skyrim, der det altså... Hvis du har gått gjennom en dungeon, så er det fordi du skal ha målet på slutten, som er en treasure, du skal kanskje ta en boss. Du som spiller har snarere lært noe annet, altså, oi, nå knuser du. Du har jo kanskje lært hvor fin det er den type ting, men altså, i Skyrim så er den største utfordringen, det er jo gjerne at du skal ha rett level, du har det rett utstyret. For som oftest er det jo et nummerbasert spill, heller enn et utførselsbasert spill. Dette her er jo veldig om utførsels, at om hvordan du klarer å gjennomføre hva du skal gjøre, at du klarer å løse problemstillingen. Jeg tenker at det ofte er forskjellen der med sånn, er det noe, altså du blir bedre, så må du jo bare lære og lære og lære over tid. Men altså, har du egentlig alt det du trenger, og du bare, altså du gjør det fordi det er gøy å gjøre, men du trenger egentlig ikke lære noe mer, så er det frustrerende om at du gjør det. Ja, så jeg skjønner at du er enig med meg. blir sur hvis jeg måtte gjøre ting på nytt 100 ganger. Men uansett, Jeanette, eller er det igjen i kontekst som jeg sier at altså, noen spill må du jo lære, mens andre spill, så er det altså, du bare gjør det på nytt det samme igjen som du egentlig kan gjøre. Det liksom, hadde jeg spilt Tesla-grad, så hadde jeg nok ikke blitt like irritert eller sur. Da er det bare det er litt frustrerende fordi du får ikke det til. Ja. Men jeg ser jo det at fordi at når du får inn
sånn som når Grim skjønte, åja, hvis jeg går på den siden, så når ikke ild meg. Mm. Det er en ting, enn at, ja. Du må gjøre alt på nytt igjen, og så er det bare, ja, men jeg kunne jo alt dette her allerede. Nei, altså, jeg er helt enig, altså. Det som jeg egentlig vil prøve å komme frem til, er jo altså, hva type spill, hvordan, hva som ligger mellom hver gang man dør, hver gang man begynner på nytt igjen, har jo mye å si. Ja. Og som sagt, hvis du som spiller lærer noe som du kan ta videre, så er det ikke så kjipt å dø, fordi da har du liksom sagt, ok, da har jeg, oi, da lærte jeg dette lure greiene som kan hjelpe meg neste gang. Eventuelt skal du gjøre som Grim og bare hoppe i de der støtfellene. Hoppe i det! Men som sagt, er det spill der du ikke lærer noe? Det er liksom bare fordi talene er feile, eller spillet krasjer, og du må gjøre det på nytt derfor, så er det bare skit. Ja, det er altså, autosave er en av mine beste venner. Ja, og heldigvis i nyere spill, så er jo det autosave-systemet blitt rimelig bra når det kommer til checkpoints og så videre. Det var jo mye dårligere før, fordi altså, de begrenser ikke mye som er saved. Ja, det kan jo være en diskusjon for en annen gang, akkurat det med, før så måtte du finne checkpointene. Ja, da. I dag kan du bare gå i menyen og så save. Ja, absolutt. Og det blir jo også brukt forskjellig i de forskjellige spillene. Oi, oh, nice! Hva er det for noe? Du der har en batteri. Se, du har en indikator oppe i høyre hjørne, men det fortalte du ikke noe særlig. Oi. Oi, det batteriet holdt den strømmen i gang, ja. Ok. Tror vi kan prøve å finne ut noe lurt. Vi skal snakke litt om hvordan er det å spille. Ja, Grim. Hva tenker du der? Hvordan føles det å kontrollere den lille gutten så langt? En god kontroller. Gode kontroller, sier du? Ja. Helt i begynnelsen så gikk jeg en plass fordi jeg trodde det var ikke der jeg skulle. Ja, først helt... veldig i begynnelsen. Nå forventer jeg at de ikke hører noe fra deg, så jeg skal ta og flytte litt mikrofonen. Så kan du få litt screen time eller voice time. Ok, så helt i begynnelsen så trodde jeg skulle gå og utforske, fordi at dette her er ikke der jeg skal. Så kanskje jeg finner noe hemmelig her. Men det har jo bare ledd meg ned et gedigent rabbit hole. Så jeg har mistet ganske oversikten over hva det er jeg skal, og hvorfor jeg er her, og litt sånne ting. Men det er ikke nødvendigvis veldig viktig. Det er jo massevis av mysterier som skjer hele tiden. Men det er litt sånn uklart at jeg er på rett sted, annet enn at jeg finner nye ting. Ja. Så det er det eneste. Ja. Men det føles, det er et veldig godt, solid gameplay. Mye bra feedback i forhold til gjør riktige ting nå, om ikke sant. Ja. Ja, og et positivt tegn er jo at du ikke har suttet deg fast. For det viser jo at altså, du er ikke på feil sted, for det er hele tiden ting du kan gjøre. Det er hele tiden løsninger du kan ta i bruk. Ja. Så du har området ikke beveget deg feil, eventuelt så har du gått et sted som du også kan gjøre. Nå vet du ikke hvor linært dette spillet er, eller om det er åpent med flere retningsmuligheter. Det er ikke noe jeg er kjent med. Det er jo noe vi finner ut av etter hvert som man har spilt flere ganger. Hvor kommer du nå? Jeanette spør om det er kart der. Godt spørsmål. Er det kart? Har du prøvd alle knappene, Grim? Jep. Ja. Oi, oi, oi. Takk for tipset, Jeanette. Ikke det at jeg må si at det kartet var veldig tydelig sånn sett, men... Altså, det viser jo en sånn hvor det er connections mellom de forskjellige områdene, da. Men her var det veldig... Der er det nær du fant det i sted. Det er batteriet. Det viste deg at det er noen monster som spiser hodeskaller av. Er det collectibles, kanskje? Det er jo en typisk måte for spillutviklere til å lage en... Vel, det gir deg noe mer å finne, så det gir jo for de som ønsker å 100% spille den type ting og finne alle hemmeligheter, så er det en ekstra sånn ting å samle. Og det er vel ganske typisk plattformer at det er sånne type ting rundt omkring, for at du skal utforske alt, og ikke bare den helt linære her skal du. Ja, og det er jo som du sier, det er typiske plattformer fordi man skal bruke omgivelsene mer enn bare en punkt fra A til B. Du må liksom bruke det i mye større grad og finne ut mer spennende ting der. Oi. Det var rare tre tentakler. Oi! Rett opp i strømmen. Nå,
Men ja, som jeg snakket om, at så langt har du ikke kommet noen steder som hindrer deg å gå videre. Det har liksom alltid vært en vei du kan gå, så du har liksom fått den følelsen av å gå seg vil, eller liksom ikke vet hvordan man skal få framgang. For det er gjerne det jeg finner frustrerende med denne, altså hvis Metroidvania er sjangeren du legger dette her på, er at altså, på et eller annet tidspunkt så vil spillet lede deg til steder du ikke kan komme videre for øyeblikket, uten å få et ny tool. Yeah. Men du vet ikke nødvendigvis hvor du skal lete. Fordi dette her liksom, det har vært det naturlige. Åh, det var nytt. Det har du ikke tenkt på tidligere. For du har kommet... Oi! Fordi du har fulgt liksom altså, de naturlige forslagene til spillet på hvor du skal. Mm. Og så plutselig kommer du til en dead end der du trenger et redskap du ikke har. Og så må du begynne å backtracke og prøve nye steder og sånt. Og så vet du egentlig ikke hvor det har vært. Og så mister jeg oversikten fordi det, i Metroidvania så er det ofte en million retninger man kan gå. Med forskjellige utfordringer og så videre. Ja. Og da mister jeg helt oversikten. Så kanskje bare jeg ikke er bygd for den type spill. Nei, men jeg kjenner meg veldig igjen i den, altså. Mm. Men det kan godt hende at dette spillet her også gjerne blir sånn etter hvert. Bare at vi ikke har, altså, vi er fremdeles i honeymoon-fasen, der vi blir introdusert til samlivet, og så kan vi heller finne ut av de kjipe tingene etter hvert. Oppdaget du noe, Grim? Her var det vi var tidligere. Vi har vært her tidligere, altså. Ja, nå fant du en ny vei ned der hvor vi har vært før. Ja, for der er det jo det kartet. Ja, for vi er i den korridoren der, ja. Ja, for vi falt ned på andre siden forrige gang. Så da kan vi begynne. Oi, det er... Er det kanskje det tårnet? Tesla-grad? Ja, så Tesla-grad er vel det tårnet heter fra det jeg leste. Og jeg synes det går så langt opp. Ja. Så jeg antar at det liksom er den The Central Hub som du uansett går gjennom flere ganger og bruker for å komme frem og tilbake. Ja. Så virket det som at det er stedet du kan hoppe ned fra det tårnet. Ja, at det var flere plattformer. Det er jo sånn som i Super Metroid spesielt, husker jeg. Mm. Nå har jeg ikke spilt så veldig mange av de andre Metroid-spillene. Men der er det typisk altså, det er en veldig lang vertikal skjeft som er et senterpunkt man kommer til veldig tidlig. Mm. Og det er liksom det liksom man kommer tilbake dit og går frem og tilbake der. Ja. Og det leder til forskjellige deler av spillverden. Ja. Må bare igjen grafikken her. Mm. Og altså bakgrunnen og alt det er jo så utrolig flott. Ja, absolutt. Og det er jo det som, altså nå er dette spillet 8 år gammelt. Det kom ut i 2013. Mm. Men siden dette her er et indie-spill med en veldig distinkt grafisk karakter, og det er liksom altså, det er ikke forsøk å lage det fotorealistisk, så er jo da et spill som eldes med verdighet, kan du vel si det der. Ja. Altså dette kunne kommet ut i år som et indie-spill, og ingen ville... tenkt at dette her var noe rart. Nei. Og det er jo det som er veldig kult med indiespiller, med denne typen, grafisk stil, med denne typen, altså det er eviggrønne mekanikker, det er eviggrønn grafikk. Ja. Så dette her er noe som man helt fint kan spille i dag uten å tenke at, oi ja, men det kom ut for så lenge siden. Det kunne kommet ut for 50 år siden, det kunne kommet ut i morgen, det er totalt irrelevant. Ja. Nei, det er samme som jeg har med Stardew Valley, for eksempel. Det er jo... Og du har jo den søte pixel-grafikken også, så det har jo igjen den sånn retro-estetikk det går på. Ja, og så Octopath Traveler, som jeg er veldig glad i også. Jeg har jo kjørt den stilen også, selv om det er ganske stor... Det er jo ikke et indie-game da, men ja. Scener eller teater eller noe, kanskje? Og musikken. Nå kom det en ny... Jeg har kanskje fått nevnt så mye av det her. Er det historie i taket seg? Ja. Jeg føler at de forsøker å gi oss bruddstykker av en verden via bakgrunnene. Altså vi har jo sett de der plansjene og sånne ting som forklarer litt. Men da, de forsøker å fortelle oss en fortelling via dette. Her var det en eller annen person som fikk en krona av en eller annen. Ja. Og det er kanskje... Ja, det er teaterstykket. Da må vi se. Er dette byen vi er i, kanskje? Dette er kanskje litt av den narrasjonen som jeg har spurt etter. Det er veldig sånn der animert elektronisk, heter det, mekanisk dukketeater, og det er jo sånn at de har gått etter. Automatisk. Oi, her kommer slemme folk for å angripe. Han trollmann, han ga han en nøkkel. En nøkkel på en stokk, jeg vet ikke jeg. Eller en stav. Får vi se hva som skjer. Oi, den slemmer bare han, og kommer kongen med en nøkkel. Oi.
Er det en stav som styrer lyner og torden, kanskje? Kanskje det er sånn de har fått elektrisitet? Hvem var han amerikaneren som... Tesla? Han er ikke amerikaner. Han er fra Serbia. Hvem er han amerikaneren som sendte opp nøkler i ballonger for å teste elektrisitet? Newton, er det han? Var det han som gjorde det, kanskje? Nei, det er vel han Edison, ikke det? Ja. Nei, ikke Edison. Han bare stjal patenter. Ok, veldig forenklet, men jeg tenker siden vi spiller Tesla-grad i dag, så er det lov til å være forenklet i forhold til forholdet mellom Edison og Tesla, og så klart de komplekse tingene der. Oi. Men der fikk vi jo litt fortelling. Nå, åpenbart så har det vært noen slemme barbarer som var på byens... som kom til byen. Og så fikk han, krigeren fikk hjelp av en trollmann med en rar nøkkel stopptings. Mm. Og med den så skjøyte han lyn på barbarene. Ja, og det Grim fant nå så ut som den samme trollmannen sammen med han vi så ga fra seg et barn. Så det var for ut sånn. Der. Ja, Bartmann. Ja. Så betyr det at trollmannen er kobbesår? Egentlig, eller i hvert fall adoptiv. Kanskje han onkelen vår eller noe. Var det et familietre der også? Er det noe han prøver å fortelle oss? Det er mer grim. Dette her. Nå kan vi begynne å anta oss langt vi vil. Nå skal vi... Ja, for det er tre i bakgrunnen, det er helt sant. Men om det er familietre, vet jeg ikke. 34 Omega, jeg vet ikke om det hjelper oss. Ja. Franklin var det, ja. Ja, det er bra at vi har noen fornuftige mennesker i chat. Taksurgristoll, var det det du sa? Ja. Takk skal du ha. Kom på alle andre type mennesker enn den. Ja, det var der vi gikk inn i begynnelsen på å få den slåhandsken, tror jeg. Eller den magnethandsken. Så vi har vært nederst, og vi har vært... Hvor høyt opp kan du komme da? For kan vi komme til noen dører vi ikke har vært på, for eksempel til venstre der? Ja, for da har vi jo... Jeg tenker vi må prøve i høyden, jeg. Alle uprøvde dører er jo noe man bør prøve. Var det dette her vi kom fra først? Ja, originalt sett. Ja. Vi kom til starten. Så en til opp da. Ja. Ja, for nå viser han jo der at der fikk du handsken. Mm. Og så i den rosa der så du på teater. Ja, for det er viktig rom har en eller annen type indikasjon, ja. Ser det ut som. Eller det er jo veldig bra. Måte, en eller annen måte beskrivelse. Nå ja. Ser vi ikke hvor vi fikk de der skoene her, men det er jo heller ikke superviktig. Og det der vi fikk handsken, det var jo, altså, jeg tror det var sånne store glassmalerier og hele den der glasskunst og så videre. Altså, det, ja. Det er deskriptivt av designet på rommet, heller enn funksjon, ja. Tror jeg. Så, her får vi besøk. Der har du problemet med å ikke være hjemme. Da får vi plutselig besøk i studio. Fordi vi har ikke et sånt fint rødt lys som de gjerne har i TV-rom, der det står on air, sending, ikke forstyrr. Men neste gang skal vi nok henge opp en post-it-lapp. Alt som går på må gå ned i grunnen. Skjelettet sier vi går videre oppover. Sier chatten. Var det noe som skjedde i chatten? Blir rommet resettet hvis du går ut og inn igjen? Det skjedde i hvert fall tidligere når du prøvde med den plattformen du skal ha med videre. Ja, jeg håper jo det er sånn det fungerer, for ellers så kan du jo softlocke deg selv. Mm. Der man altså, spillet er ikke låst sånn at du ikke kan bevege deg og spille, men du kan ikke lenger klare en løsning fordi du har brukt opp alle mulighetene å spille, da er det ikke nullstille. Og det er jo et problem som gjerne kommer i speedrunning sammenheng, hvis dere følger med på speedrunning. For der gjør man ofte gjerne interessante ting for å snike seg forbi hvordan spillet vil at du skal spille. Og dette kan føre til at spillet ikke fungerer sånn som det skal hvis du kommer utenfor der du har planlagt. Jeg ser hva du tenker på, Grim. Du tenker hvis du gjør den under rød nå, at de kanskje blir veldig glad i hverandre. Det var ikke det du tenkte. Beklager. Ja, den tror jeg du må være forsiktig med. Nei, men hvis du gjør den der rød og sånn andre blå, eller, nei, det hjelper jo ikke. Hvis du gjør begge to en farge, kanskje, så vil de kanskje være, ha litt mindre lyst til å bo hos hverandre. For jeg føler at den enkleste måten å forklare... Oi, oi, kanskje det ikke var en god idé. Hmm.
ble han litt frastøtt. Må ikke du være så veldig pushy der? Å, klistre. Jo, ja, det gikk fint. Jo da, for du kan klatre på veggen her, tror jeg, så kanskje du allikevel klarer å komme deg videre. Ja, for her sier han, her må du... Lurer på hva du skal gjøre her. Ja, hvis jeg prøver å fortelle... Oi, er det en teaterforskning til? Er det mer teater? Det er det samme. Nei, så er det mer historie. Flygende kroner, så stilig. Hva vil han invadere? Ja, de har trengt over hele verden. Det ser ikke ut som trollmannen er så fornøyd med. Nei, han virket ikke så glad for dette. Ja, det var veldig europainspirert. Åh, trollmannen er trist. Noen bror. Jeg vet ikke om det er hjertene som går i tusen knaps, eller... Det er to factions. Ja, så den glorien, eller jeg mener den lauberkransen, det er kongen, og omegaen, det er Tesla og tårnet. Mm. Så ble det vel konflikt mellom videre, tenker jeg. Og der bygde de tårnet. Det kan virke sånn. Og ja, så i den tiden når kongen gikk for å ut for å erobre verden, så brukte heller trollmannen tiden på å bygge tårnet sitt. Mm. Og kongen tapte, virker det som, ute i verden. Ja, det har fått tapt mye mennesker, at det er kjipt. Men hva gjør han når han kommer tilbake? Å, han er sinnet på trollmannen. Hvorfor hjalp du meg ikke, trollmannen? Så skylder han seg på trollmannen. Hvis Rain Games trenger noen til å... Som Grim sier, hvis Rain Games trenger noen til å fortelle denne fortellingen, så er det bare å komme inn i biblioteket. Lasse er klar. Jeg er klar. Men også, altså, det hadde gått an å skrive en bildebok av dette her, med de assetsene jeg har. Så her kunne man, altså litt sånn som Ylvis, hvordan de har laget den der, hva sier Reven-boken, så hadde det gått an å lage en spin-off over dette her, der man kan lage en forenklet fortelling om dette her. Så klart, kanskje med litt dramaturgiske endringer for ikke skremme barna og så videre, men... Eller man kunne gjort det til noen voksne. Ja, men det er, igjen med grafikken og sånt, det er veldig... Bildebok eller tegneser er vennlig. Ja, altså, det er veldig, altså, til å adopte. Det er sånn veldig malerisk stil på det, føler jeg. Gjør en adaptasjon med det. Men de grafiske designene til Rain Games har gjort en veldig god jobb her til å gjøre det. Altså, det er både appellerende og mykt på en måte. Mm. Og, oi! Ok, de var farlige. Oi, det er jo strøm. Jo, de beveger seg jo raskt. Det må jo være noe sånt. Jo, kanskje ikke der oppe du skal begynne. Kanskje der du skal ut senere. Sammen skal hoppe. Nei! Oh. For der kanskje du kunne hoppet opp. Ja, for hvis, i stedet for at du løper inn i den tynne korridoren, så venter du her, og så hopper du over den, så løper du videre. Oh. Jo da, så det du har. Altså, er ikke du en fighting game-spiller, Grim? Du skal ha, altså dette her er ikke mindre enn 20 frames. Dette klarer du å reagere på. Dette her er ikke unblockable. Grim som spiller er veldig glad i å spille slåssespill. Og der er det ofte hvor raskt en bevegelse er i frames, sier noe om hvor raskt man kan reagere på det. Og jeg sier til Grim at dette her, du som spiller, nei! Ok, kanskje det ikke går. Men som jeg sier til Grim, du som er en fighting game spiller, du må være vant til å kunne reagere på få frames, så da må du kunne klare dette. Dere får si i chatten om dere synes at jeg og Lasse er for optimistisk backseat gamers, eller... Vi har store forhåpninger til Grim selv, men ikke viser oss at han skuffer seg. Oh nei. Dette her må være tricky, ass. Hva er det du prøver på noen? Prøver du å teleportere gjennom blokken i det syklet? Ja. Ja. Nå får vi besøk igjen. Det var veldig folksomt her på biblioteket. Det er noe bra at de følger med på oss og passer på at vi ikke har gått oss vill. Det må jo være en eller annen timing. Ja, jeg tror at det ikke går an å teleportere det gjennom. For altså, det som man kan tidligere teleportere gjennom, det er altså
bars og støt og greier. Dette er jo store, massive blokker, så jeg får ikke inntrykk av at det var bare noe. Kan kanskje ikke gå hjem så stor masse, nei. Oh, der, ja. Der var det noe. Jeg tror du er... Hvor hadde du noe der, altså? Så bare løper ned i det hullet der. Ja. Og så... Som når du løper. Men nå er vi litt mer inn på det jeg forventer fra pøstplattformer. Altså dette her er sånn litt brutale rom som man gjerne racker opp deathcampen på. Og det er jo så glad gøy, for her er det gjerne. Altså det er ikke mye ventetid før du forsøker igjen. Og det er gjerne det som er det kjipe. Hvis det er enten mye ladetid, mye sånn dødsanimasjon, eller du må gjøre mye på nytt igjen. Så det er jo. Men nå, Grim, nå tror jeg du begynner å tenke med portaler, eller magneter. Ja, pust godt ut. No. Men nå, ja. Tror jeg du har begynt å løse godt, altså. Nei. Du gikk ned, og så opp. Ja, ned og så rett opp igjen. Memoriseringen er ikke akkurat det enkleste i sånne situasjoner. Så du spiller ikke lenge nok til å få inn i muskelminne, men allikevel så er det en sånn korttidsukommelse man må sette på plass. Ja. Dette virker så langt som det mest utfordrende rommet vi har kommet til nå, altså. Ja, nå er det jo dette er sånn type plattforming som jeg ikke er så glad i. Men death counteren er veldig glad i det. Hva er du på 47 nå? 57. Nice! 48. Vil du gi deg før du har klart dette rommet, Grim? Eller skal du klare å ta et siste kjøring her nå? For nå begynner klokken å nærme seg hel, og vi skal jo 49. Egentlig bare strømme til hel. Men jeg tenker 50. At Grim, nå skal du gjøre en skikkelig innsats at her klarer du. Jeg stoler på deg. Jeg tror på deg. Vi går skjerpe for deg. Ok, vi prøver en gang til. Jeg tenker du må bruke denne teleporteringen mer aktivt til å kunne bevege raskere. Jeg tror det er litt av klua. Du kan bruke den til sånn quick move. Er du glad i backseating, Helene? Ikke i utgangspunktet, men det er vanskelig å ikke gjøre det når ja, nei, for det er en hele sånn dette situasjon. Her første timen av programmet, det er jo i praksis meg og Helene som backseater Grim. Ja. 90% av alle episodene våre er det. Altså, Grim spurte i dag, hvem skal spille i dag? Så skal ikke du spille i dag? Ja, men Helene har jo hun spilt Message. Ja, kanskje Helene skal spille. Så kanskje Grim begynner å bli lei av å bli backseater. Altså, jeg tilbyr det. Ja, men så... Men så endte Grim opp med å ta ansvar til slutt. Men da tenker jeg at... Grim kaster inn håndklær, og vi må gi oss for dagen, altså. Men da har vi fått en god opplevelse av i alle fall første timen av Tesla God. Vi har kommet litt kortere enn jeg gjorde originalt sett. Jeg kan fortelle dere at i alle fall det er en stor skummel ful, så vi møter på om ikke så alt for lenge. Ja. Men jeg kan ikke huske det rommet der. Jeg tenker at det ville traumatisert meg nok til at det burde hengt seg fast. Så kanskje jeg har gått en annen retning, hvem vet. Det virket jo som at det var ganske åpent da, egentlig. Ja, kanskje. Når du kommer til den sjakten og kan begynne å gå oppover og sånt, så... Ja, det virket jo som om sjakten var begrenset i at altså, enten så måtte du ha noe som lot deg hoppe til rett høyde, eller at du måtte gjennom en korridor for å komme deg til et høyere nivå. Så om den faktisk er åpen, eller bare, altså, siden det er en lang sjakt at den ser åpen ut, men faktisk fremdeles den er linær, det må man nesten spille for å finne ut av. Sant nok. Akkurat det kanskje jeg husker, og det er jo ikke lett å anta. Men ja, nå er vi på slutten av dagen, og da må vi ta hva vi, våre egne inntrykk av spillere. Vi kan da begynne med deg, Helene. Hva tenker du? Nei, er dette her det du så for deg, eller så hadde du noen... jeg hadde jo ikke så veldig mye tanker, men det er jo ikke for meg, sånn sett. Altså, med plattforming og sånt. Ja. Men som jeg sagt tidligere, så... grafikken, jeg elsker grafikken. Jeg synes det er kjempeflott. Jeg likte også lyd og musikken og sånt. Så det er veldig, veldig godt inntrykk da. Ja. Fra første timen. Hva med deg, Grim? Hvis du kommer bort til meg her og snakker litt i mikrofonen, jeg får mye støy hvis du flytter på den. Oi. Det er litt begrenset med plass her på studioen. Når vi er tre folk, så skal vi se. Her klarer du å komme deg bort her. Strålende. Det var mye bedre enn jeg hadde forventet. Okay. Alt fra grafikk og lyd og puzzle design og ja, egentlig alt.
Men nå satt jo du med kontrollen her. Du følte godt å spille, du gikk ikke lei, du følte at altså, det gikk flytende som du ville. Ja, det var litt... jeg hadde nok blitt vant til hoppingen underveis, tror jeg. Men det var litt sånn floatiness på hoppet. Det var ikke sånn Mario 1-hopp. Det var mer sånn Mario World-aktig. Så du har mulighet til å kontrollere deg selv litt grann i luften. Og så er det sånn litt sånn sliding når du lander. Så det var... ja, det tar litt tid å vende seg til, men det er jo en del av mestrings... elementer av spillet, tenker jeg. Jeanette sier nå i hvert fall godt jobba til deg. Ja, det er bra at du i hvert fall noen er fornøyd. Jeg er så slem, egentlig er jeg veldig fornøyd med hva Grim gjør. Jeg skal ikke late som jeg... Jeg skal ikke påstå at jeg er slemmere enn jeg er. Men jeg synes også dette var veldig spennende, og jeg tenker at det kanskje er på tide å gjenoppleve det. For nå er jo jeg et annet menneske enn jeg var for 8 år siden. Sånn er de fleste mennesker når de blir så gammel og grå at de endrer seg. Nå er jo jeg ikke 20-årene lenger, sånn som jeg var på den tiden. Oi. Så kanskje det er på tide å gjenoppleve. Og det er som sagt, det er evig grønt både på hvordan man spiller de mekanikkene og hvordan det ser ut. Så at det har gått 8 år siden jeg spilte det, skal ikke være noe problem. Jeg har heller ikke kommet så langt inn i det at jeg føler alltid meg. For gjerne hvis jeg skal begynne å plukke opp igjen spill som jeg ikke har spilt på en stund, så tenker jeg, å nei, da må jeg begynne på nytt igjen. Da må jeg gå gjennom alt jeg har gjort før. Og det er demotiverende. Men her siden jeg egentlig bare har spilt i en halvannen to timer, så er ikke det mye for meg å gjennomgå. Nå har jeg jo sett det som har skjedd her. Jeg kan gå raskt gjennom det. Så det er fristende. Men vi kan ta avslutte dagen nå med yay og nei om vi har tenkt å spille dette videre. Jeg kan jo svare allerede som nettopp sa yay, jeg skal fortsette. Hva tenker du, Helene? Det er fristende. Ja. Jeg klarer ikke å si en fullstendig yay, fordi at det er plattform, og jeg kjenner meg selv såpass godt at jeg tror ikke. Men skal ikke se bort fra at jeg låner det fra biblioteket, og i hvert fall har en tanke om å få satt meg ned og prøve. Mm-hmm. Ja, dette her er jo tilgjengelig på Nintendo Switch. Og vi har jo det her på biblioteket. Vi har fått flere eksemplarer fra NFI, som så klart har støttet Rain Games via innkjøpsordningen for spill som vi har her i Norge. Og vi på biblioteket har fått det til utlån når det ble publisert. Så hvis du har lyst til å låne dette, så går det an å låne det til biblioteket. Men jeg skal ta og avslutte denne her promoteringen og spørre deg også, Grim. Hva tenker du? Yay or nei? Grim gir meg en thumbs up og en yay, så han har tegnet å fortsette. Da er det jo for deg, Grim. Hvis du ikke har en Switch hjemme, så kan jo du her på biblioteket låne en Nintendo Switch Lite med deg hjem. 2 uker lånetid. Og så kan du også låne med deg Tesla-grad. På den Switch Lite så er det også så klart andre NFI-spill som allerede ligger installert på. Så enten låner du med deg Switchen og spiller med de spillene som er, eller du kan låne med deg noen spill her på biblioteket samtidig mens du er. Men med det, all den reklamen der, så må vi nok avslutte for dagen, altså. Dette her har vært første timen av, som er Bergen Ofte Bibliotek sin månedlige entimes livestrøm, der vi strømmer et av spillene i samlingen. Og i dag var det Tesla-grad fra bergenske Rain Games vi så på. Jeg håper dere likte det dere så, og har lyst til å forsøke dette selv, og det er jo bare enten da og så klart låner hos oss, eller kjøper det for eget eie. Jeg skal ikke legge meg opp i den. Men uansett, tusen takk for at dere så på oss. Ha det bra. Ha det bra.